I dag begynner Breivik-saken, og hundrevis av journalister og millioner av seere og lesere vil følge saken fra dag til dag. Det er lite trolig at særlig mye nytt kommer frem i løpet av høringsprosessen. Breiviks gjerninger er kartlagt i detalj. Han har selv innrømmet hva han har gjort, og erkjenner at han kvalifiserer til lovens strengeste straff. Han viser ingen empati med ofrene, og angrer ikke på hva han har gjort. Han har handlet med utgangspunkt i et mål som han selv oppfatter som aktverdig og edelt. Han oppfatter seg selv for å være en slags Jesus-skikkelse, en slags messias, som opprører seg for å frelse Europa og Norge. Hans høyere mål og hensikt er å redde Europa fra den islamske trusselen. Denne, etter egen oppfatning, heltemodige oppgaven er blitt han pålagt av noe som står over ham selv, og han er blitt utpekt, sannsynligvis av noe han selv oppfatter som forsynet til å utføre denne viktige oppgaven. Den slags argumenter vil Breivik helt sikkert føre i retten, og han vil helt sikkert henvise til polariseringsprosessen og økning i konfliktnivå som åpenbart eksisterer i de europeiske samfunnene, og bruke disse påvisningene som et prov på at han har rett, og som argumenter for egne handlinger. Fanatiske mennesker med tilsvarende tankesett om egen betydning for historiens gang finnes det hundrevis av eksempler på i historien. Breivik avskiller seg fra de fleste andre drapsmonstre historien kan påvise ved å være alene, helt alene, når det gjelder utførelsen av de grusomme handlingene. Ideologisk er han ikke alene, og det er neppe tvil om at Breiviks tankesett og holdninger har fått næring gjennom hans hyppige deltakelse i ideologiske ekkokamrene, der han har rendyrket sine synspunkter om at Europa befinner seg i en sivilisasjonskrise, og at hovedskylden må legges på den politiske elitens, ikke bare manglende forståelse på hva denne krisen går ut på, men denne elitens aktive handlinger for å skape og videreutvikle denne krisen. Noen har måttet ansvar, noen har måttet handle, og denne noen har vært Breivik selv. Breivik er et eklatant eksempel på hvor farlig en ekstrem ideologitenkning kan være, og det eneste positive oppi alle de tragiske skjebnene som Breiviks handlinger har skapt, er at flere enn før ser konsekvensen av det fanatiske og fundamentalistiske sinnlaget, og at vi alle innser farene ved å hengi oss til en tobåstenkning som entydig er egnet til å eskalere polariseringen i samfunnet. I historiens lys vil Breivik aldri bli den helten han selv tror. Han vil for alltid ha skrevet seg inn i historiebøkene som en feig stakkar som dreper uskyldige mennesker med kaldt blod.